3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Møyre Storskog. Takk skal du ha. Lenge siden? Ja, det Tiden går fort. Ja, det fint å være tilbake. Ja, det godt, ja. Og da tiden går bra også. Ja. Fra Østby Årskog advokatfirma. Ja. Går det bra om dagen? Det mye å gjøre? Ja, det travelt stort sett hele tiden, så det positivt det. Det positivt? Det det. Du jo faktisk en av... Jeg møter jo noen folk, men du liksom på sånn topp 5-lista av folk som legger ned mye dedikasjon i arbeid. Du jo på ballen hele tiden da. Ja, det vet ikke hvem som ellers på den lista, men nei, jeg jobber jo ganske mye da, så det blitt en livsstil. Ja, men det handler om å få unna seg saker og hjelpe kundene sine også, sikkert? Ja, det må jo, de saker som kommer inn, det må jo håndteres da, og da det jo, når det mye som kommer inn, så det jo, da blir det mye å gjøre. Hvor viktig det liksom også å få unna seg de sakene ganske fortløpende, at det ikke blir på en sånn langvarig prosjekt? Hvor mye betyr det for deg og kunden, tenker du det? Altså, noen saker jo naturlig at pågår over en tid, så det vil jo fordele seg, men det klart... bør jo håndtere det i en sånn normal hastighet, så folk ikke venter unødvendig i hvert fall. Ja. Det jo... Noe annet ville vært... sånn burde det være. Det har vel sikkert litt med løsningen på saken også, hvis du på en måte holder det varmt, at du får en framdrift, da, at du ofte kanskje får et bedre resultat ut av det. Ja, det spørs jo helt på hva slags type sak det er. Da. Altså klart, hvis det er, la oss si, det er en tvistesak som skal i domstolen, så er det jo, må du jo henge med i systemet i domstolen, da, og til det blir en rettskraftig dom eller et forlik underveis. Hvis det er en forhandling som er uten rettslig, så kan det være litt annerledes. Og så kan det være transaksjoner og rådgivning, og ja, det er jo så mye forskjellig, så det kommer helt an på saken. Er det kult at du møter vanvittig mye forskjellige folk, yrker og næringer? Altså, du får jo ganske høy sånn der samfunnskunnskap. Du kommer jo borti mye forskjellig da. Ja, altså, det er riktig. Og det som sies også er at når du på en måte, når du løser et advokatoppdrag, så klart det jo jussen som er utgangspunktet, men den bransjekunnskapen, den jo, om den ikke er like viktig, så er den i hvert fall veldig viktig. Ja. Det er jo ikke sånn at jussen lever i et tomt rom, ikke sant? Den lever i en bransje eller i samfunnet på et eller annet vis. Så klart, det samspillet, det er viktig, og kunnskap om bransjen som den jussen gjelder i, det er helt klart et fortrinn. Ja, ha en forståelse. Det ser jo, jeg driver jo med, altså det jeg lever jo den reklamebiten, at jeg driver med content. Ja. Og jeg ser, du kan jo lære på en måte alle å holde et kamera, og justere og ordne og styre etter den biten der. Mm-hmm. Men jeg ser på en måte det jeg lever av, er på en måte den kunnskapen jeg er villig til å tilegne meg om de enkelte selskapene. Hva er deres utfordring? Ha en forståelse for kunden. For jeg ser, hvis jeg sender ut en fotograf for å filme et eller annet, og han har null forståelse for hva kunden driver med, så får jeg et veldig sånn flatt produkt. Da. Det blir veldig lite... mister denne X-faktoren hvis jeg ikke har den forståelsen. Ja, det er jo en type sånn kundeforståelse eller bransjeforståelse eller hva man skal kalle det da. Mm. Og sånn er det jo også for advokater det. Det er jo, du bør jo helst ha en forståelse for den. Ja, så hvis det er kunde fra en bestemt bransje da, med spørsmål som er bransjerelaterte, så er det klart å komme der uten noe forkunnskap om bransjen, det er jo ikke helt heldig. Da hjelper det veldig da, å ha en sånn, det man kaller en sånn sunn nysgjerrighet. At når du på en måte kommer, altså at du har den evnen til å synes det er gøy å lære noe nytt da. Ja, ja. Sånn må det være. Det er riktig. Men det er helt riktig det at det er, som advokat så har du jo saker som gjelder veldig mye, så du tilegner deg jo den bransjekunnskapen etter hvert da. Mm. Du, jeg ble kontaktet av en som hadde litt sånn spørsmål rundt det der odelsrett. Og da er liksom sånn både overtagelse og arv. Og, altså, kan du fortelle meg litt? For da datt jeg litt av når han begynte å forklare meg dette. Og da det ble litt vanskelig for meg å forstå. Hva dette er? Ja, hva er dette for noe? Hvordan funker det? Har du noen eksempler på? Ja, jeg kan jo si litt. Altså, da tenker du på odel og landbruksrelatert just da, ikke sant? Yes. Ja. Nei, for da, dette er jo, altså odelsretten, den er grunnlovsfestet. Grunnlov? Ja, altså, det er jo den høyeste rettskilden i Norge da, i vår internrett. Det er grunnloven som er grunnprinsipper for hvordan ting skal reguleres. Der står de grunnleggende prinsippene, sånn det er grunnloven. Mm.
Og odelsretten står i grunnloven, og det betyr jo at når grunnloven ble etablert, så var dette et grunnprinsipp som samfunnet skulle bygges på. Ja. Så dette med odel, det har alltid vært viktig i Norge, og det som var bakteppet, det er litt sånn politisk interessant, og setter jo egentlig både odelsinstituttet og samfunnsforståelsen i litt sånn historisk lys, det var at her på Berget, når vi da skulle ha en egen grunnlov, så vi nedover Europa, som jo kanskje på mange måter var, mange vil mene det var mer velutviklet samfunn. Mm. Noen kan mene i hvert fall, men så man i Norge at det er noe vi ikke ville ha. Det var nedover Europa, sånn som i Frankrike, og så var det et type føydalsamfunn, det vil si at det var noen som satt på enorme jordmasser, ja. Og så var det de mange som på en måte leide eller jobbet på en annen manns grunn. Ok. Altså det er store jordeiere som egentlig var da datidens samfunnstopper, da, for å kalle det det. Skjønner. Og mange litt lenger ned på stigen, ikke sant? Og da, når da Norge skulle danne en egen grunnlov og basere vårt samfunn på, så sa man at sånn vil ikke vi ha det her. Derfor skal vi ha en odelsrett som sikrer en spredt eiendomsstruktur. Det var bakgrunnen for at vi har dette i grunnloven. Tanken den gangen, det var da at da skulle man gjennom odelsretten ha et etterkommerne da, av noen som eide en gårdseiendom, ikke sant? De skulle ha rett til å overta, ja. Sånn at de kunne bare gå og si jeg skal ha den eiendommen. Mm. Og så skulle legges opp til da helst en noe redusert pris, sånn at det økte muligheten for det. Mm. Og gjennom de to, altså den retten og den reduserte prisen, så skulle du da sikre at det ble en spredt eiendomsstruktur. Og ja. Det er egentlig grunnprinsippet for det. Ja, i disse dager så er det jordbruksforhandlinger og sånn, ikke sant? Mm. Det er det man i Norge kaller den selveiende bonden. Det var da idealet. Det var ideal. Mange spredte selveiende bønder, ikke et føydalsamfunn hvor noen ytterst få eide alt, og så hadde leide man... Leide ut til meg for eksempel også. Til deg for eksempel, ja. Eller meg, eller ja. Men når du sier altså utgangspunktet at du skal på en måte ha en noe redusert pris, men ligger det i den noe reduserte prisen også at kanskje ikke at den reduserte prisen er så stor, men har jeg forstått det rett at på grunn av at du har den odelsretten, så fjerner du at du kan sitte noen kapitalister og by vanvittige summer på den jordlappen? Ja, det, altså at det blir en jordbrukstakst som vi må forholde oss til, selv om altså, jeg tror at dette her kommer til å bli veldig populært om 10 år, så jeg vil ikke betale 100 millioner for det, men odelstaksen sier at nei, dette er 10 millioner, her skal vi kunne drive matproduksjon. Ja, det er riktig. Altså, det er nok, selv om da idealet den gangen så går tilbake i 1814, vi snakker jo et par hundre år tilbake, ikke sant? Da var det dette som var grunnprinsippene, rett til å overta, og en fornuftig pris sånn at du hadde en faktisk mulighet til å overta. Og så er jo, sånn som dette er i dag, så er det jo en rett til å overta, men dette med odelstakst, det er nok en vanlig misforståelse at det skal være så billig. Mm. For det er det ikke odelstakst. Hvis du spør takstmenn eller advokater som jobber med dette vanlig, så er det i praksis en markedspris egentlig. Okay. Det er det altså. Ja. Det er i praksis en markedspris. Men hvis du overtar en landbrukseiendom fra et dødsbo, også på arv, ja. Da har du en såkalt åsetestakst, og den skal være rabattert. Åsetestakst? Ja, det er en liten forskjell da. Det er også at du overtar en eiendom på odel, men du overtar den da fra et, som arv, altså fra et dødsbo. Mm. Det vil si at faren eller moren din har gått bort, ikke sant? Så overtar du det. Ja. Og på det arveoppgjøret, så skal du ha da rett til å overta til en åsetestakst, som er en noe rabattert pris. Og det vil si... Det er vanlig å si at gjengs er da ca. 25% rabatt. Da. Ok, altså er det ikke halve prisen liksom? Nei, det er det ikke. Nei. Men det er, det er liksom grunnprinsippen i det odelssystemet som vi fortsatt har, og som selv om det kanskje er en etterlevning etter noe som mange opplever fjernt i dag, så er det altså grunnlovsfestet den dag i dag. Det er et grunnprinsipp på samme måte i Norge, på samme måte som ytringsfrihet, og at vi ikke skal dømmes... uten lov og dom, og alle sånne grunnprinsipper. Så dette er Og den store tanken bak det var at de hadde sett da i andre nasjoner
at det kunne sitte kapitalister og kjøpe opp svære landområder og tilegne seg et monopol over en matproduksjon, og det er jo ikke noe landet tjener på. Ja, det var bakteppet. Det var, det var en helt bevisst tanke da, i 1814, at da så man nedover i Europa, hvordan det var, samfunnsstrukturen var der, så sånn ville vi ikke ha det. Ja. Vi vil heller ha mange selveiende bønder, altså mange egentlig selvstendige næringsdrivende, som har en virksomhet stor nok til å kunne berge seg selv og en familie. Det var en litt annen måte å se på den, det på en måte som første tanken som, ramlet inn i hodet mitt på odelsrett. For, meg så er det liksom odelsrett, så jeg tenker bare, ja, det er for at vi vanlige folk ikke skal få bli gardbrukere. Ikke sant? Men det er jo ikke det, odelsretten beskytter mot. Det en beskytter mot er på en måte kapitalister. Sånn. Ja, ja, for, hvis du har lyst til å bli gardbruker og du ikke har en odelsrett, så er det ikke bare bare å ta over en gard. Nei, da må du jo kjøpe en gård ellers, da. Men det, er klart, det går jo an det også. Men, nei, ja, men det, er i hvert fall viktig å ha fram det perspektivet, da, for det er det riktige historiske perspektivet. Det var grunnen til at man gjorde dette her i 1814. Og fortsatt har dette. Det var den grunntanken, at det skulle ha en selveiende bondestand som på en måte skulle være mange. Mm. Nå blir jo bøndene i dag færre og færre, da, så det blir jo en... Ja, mange er det som går opp. Det er noen tullete mye bønder som blir borte nå. Ja, det har jeg ikke helt oversikt over, men det er klart... Det er mange om dagen, liksom, gjennom hele året, tror jeg. Det er, jeg mener, jeg har hørt noen sånne tall om det, liksom der, ok, hva er det vi skal ete for noe om 10 år, da? Ja, samfunnsstrukturen endrer seg litt, da, men i hvert fall, det, er det historiske bakteppet, og det tenker jeg, det er... Hvis han mener noe om, sånn politisk da, om odelsrett og den grunnlovfestede retten, så har det i hvert fall vært å ha med seg det historiske perspektivet i, en sånn debatt. Da. For det, det var sånn det var. Det var i hvert fall valgt å ha dette. Mm-hmm. Det var for å sikre... Det høres fornuftig ut. Ja, det synes jeg høres fornuftig ut. Det synes jeg er enig. Mm. Men odelsrett, og om du, tar over et dødsbo eller om du kjøper ut, det tror jeg vi alle har hørt om at der kan det ofte bli klinsjer. For der er det liksom alder og ditt og datt og styr og stell. Og, før var det på kjønn da, var det ikke? Ja, før så hadde jo, før så var det på kjønn, så gikk gutta foran jentene. Når er det vært skiftet, vet du det? Ja, jeg har ikke årstall hun, men det er i stund siden, altså. Ja, er det sånn 30-40 år siden? Ja, ja, det er der. Så det er, var ikke i fjor. Det, nei, nei, takk. Nei, ja, men det er, nei, det er klart, det er, kan være... grobrunn for mye uenigheter, for la oss si det er da et sånt arveoppgjør da, ikke sant? Så er det jo så vil jo da måtte, hvis man ikke blir enig da, om hvilken pris som skal settes på en eiendommen etter da åsettes takst da, som det er da på et dødsbo, ikke sant? Mm. En rabattert takst. Så må man jo avholde en egen takst på det, og da er det tingretten, eller altså skjønnsretten, altså det er rettssystemet som kommer inn og avholder en takst for å sette verdien, som, den best odelsberettigede da, får en førsterett til å overta for, hvis man vil det. Men odelsrett nå, da går det på alder, gjør du det? Det går på alder, ja. Ja. Helt kort så er det jo sånn at det er den eldste og dens etterkommere som da har best odelsrett, og så kommer den neste eldste med sine etterkommere som nummer to. Så det er linjer da, ikke sant? Ok, så det, det var ikke lov. Så det vil si at, på en måte at jeg da har en datter, og jeg har en odelsrett, men jeg velger ikke å bruke den, så vil datteren min stå foran søsteren min. Ja, linja de går foran, ja. Ja. Så hvis jeg da velger å avstå, så kan datteren min ta den, men, og søsteren min må da vike. Ja, din linje går foran, men så er det sånn at for å helt ha odelsrett da, så må enten, en av dine foreldre, har eid gården med odelsrett, eller som må en av dine besteforeldre ha et siste eier med odelsrett. Og det vil si at, la oss si, en bestefar, da, ikke sant, eller bestemor, eller noe sånt, selger en sånn eiendom, så vil jo da, hvis du er eldst, da, du og din datter og den linja der, være det beste odelsrett i det. Men hvis den gården ikke var kjøpt på odel, var kjøpt på åpne markedet? Så tar det 20 år å opparbeide odel, hevde odel. Det var jeg ikke klar over. Det opparbeides. Altså, så da, hvis jeg da på en måte, jeg har kjøpt garn, ikke på odel, men jeg kjøpte den for at, den garn stod ledig, jeg kjøpte den, hatt den i 18 år, går stad og dør, så, er det... Ingen odelsrett. Det er 20 års opparbeidelse. Det er, egentlig en odelsrett, det er en hevda rettighet da. Ja. På samme måte så også kan hevde andre rettigheter, men dette er 20 år. Men den odelsretten tar ikke hensyn til at, la oss si hvis vi er brødre, og så er du et år eldre enn meg, du har odelsretten, jeg har ikke gått landbruksskolen,
Eller sånne, altså, jeg har gått landbruksskolen, ja, du har ikke gjort det, ja, og veldig det blir ikke tatt hensyn til der. Nei, det, sånne hensyn er det dessverre ikke så stor plass til da, i Odense. Så det er et sånt, det er sikkert, man kan jo kritisere sikkert mange av reglene der, men det jeg tenker for å ha et perspektiv på, det er grunnprinsippene bak, og så systemet for det. Mm. Og det er sånn at det opparbeides, altså i hvert fall hovedtrekken da, ja, i dette systemet, at det opparbeides odelsrett da etter 20 år eierskap. Skjønner. Og så er det da den eldste etterkommeren da, med sin linje som, går, som er den beste odelsretten da. Ja. Og kjønnsuavhengig, sånn som dette er ja, i dag. Ja. Neste spørsmål er jo da takst på dette her da. Altså, hvordan er det? Dette er jo vanskelig. For altså, liksom, altså, alle som har vært på en gård vet at altså, vi kan på en måte ha et fjøs ganske nytt, noe som er gammelt. Hvor mange timer har den traktoren gått dit, altså innbo. Mm. Det må være ganske komplisert å gi en takst der. Og hva, er det noen sånne retningslinjer dere har når en sånn gård skal taksteres? Ja, det er jo skal jo takstes, altså unnskyld, skal verdsettes da, ut fra en såkalt landbrukstakst da. Ja. Det skal være det sentrale. Men det er også mulighet til å legge inn en viss boverdi for eksempel, og det gjør at det er jo ikke feil sånn takstmessig, eller da skjønnsfastsettelse til odelsloven, at eiendommer i hva skal jeg si, sentrumsnære områder da, ja, kan få en høyere odelstakst enn det de ville hatt hvis de hadde på en måte samme ressursgrunnlaget, men hadde en annen geografisk plassering. Men en landbrukstakst, hva er det som skiller den, altså, og en vanlig takst da? Det er egentlig ikke så veldig stor forskjell, men du skal se hen til liksom hva du kan drive ut av eiendommen da. Mm. Men ellers så er det ikke stor. Altså, så det regner om hvor mye korn kan du selge i året? Ja, hva kan du liksom klare å få ut av en sånn eiendom? Men ja, det kommer også inn aspekter som boverdi og sånn, ikke sant? Og det er jo i prinsippet for en helt vanlig takst. Mm. Ikke sant? Hva er verdien av på en måte bo på en sånn eiendom? Men det som er liksom, la oss si at jeg har på en måte tatt gården på Odel, og så er du lillebroren min, ja, og så den odelstaksten, eller den, den er ikke så høy, for det var ikke så veldig bra bruk, mm, men nede i skråningen der, så driver kommunen og regulerer i våren og styrer, og så om tre års, fire, fem års tid, etter den der jeg har tatt over gården, så selger jeg tomter for 100 millioner. Da ville du føle at... Ja, men det er regler for dette her, og det kommer inn også i både i takstprinsippene og etteroppgjørsregler. Etteroppgjørsregler? Ja, vi skal først ta takstprinsippene. Altså, jeg hadde en sak ganske nylig som forlikte, vi sto i retten, men som vi forlikte, hvor det var en gårdseiendom da, mm, som hadde store utviklingsarealer. Mhm. Det var en veldig fin boplass, fin hovedbygning, store utviklingsarealer som var lagt inn i arealplanen til industritomter og sånn, ja, men veldig beskjedne tradisjonelle landbruksressurser, dyrka mark, ja, ja, og driftsbygning veldig. Så det var jo et liksom spesielt objekt da. Og da var det jo en enke og noen barn da, som var uenige da, om hva de skulle verdsette når de skulle overta det. Ja. Og da, klart, da var det først da, en takstmann som presenterte en landbrukstakst på, jeg husker ikke nå, 7 eller 8 millioner eller sånt nå, og så regnet vi ut at ut fra meglere da, altså, som da omsetter tomter og sånn, at denne eiendommen er vel verdt, hvis du tar i litt, kanskje 100 millioner da. Au. Ut fra hva du kan realisere. Ja. Fordi markedet er der, det er omregulert, ja, kjøperne står på døra, ja, du har vet omtrent prisen på de tomtene, mm, så hvis du regnet på en måte litt i det øvre skikt av hva du kunne forvente å få realisert det for, så kanskje du lå på 100 millioner da. Og da inntok jeg da, på vegne av dem jeg representerte, at her snakker vi om 100 millioner, og de på andre siden her snakker vi om 6, 7, 8 millioner. Ja. Og det er klart, det er jo en vanskelig sak, og da ble vi jo ikke enige, så vi måtte gå i retten. Ja. For da måtte jo retten fastsatte en åsetestakst, for da, det var et arveoppgjør, så det er riktig at da skulle det jo være en åsetestakst, skulle det være en rabattert pris,
Men hva er utgangspunktet? 7 millioner eller 100 millioner? Ja, det er jo litt forskjell utgangspunkt. Da er det verdt å diskutere litt også. Da er det verdt å diskutere litt. Og da endte jo det en forliksløsning da, som jeg tror er klok for alle parter. Ja. Hvor man møttes et sted i mellom det, og så også fant løsninger, for det er jo ikke bare... Du kan jo tenke deg at du skal ta over en sånn eiendom, og du skal gå i banken og si at her er det tomter, jeg kommer til å få solgt det. Ja. Men jeg har ikke noen kjøpekontrakter enda. Mm. Det er ikke bare å låne flere titals millioner hvis du ikke har... Så problemet ville vært at hvis jeg fikk rett da, i den argumentasjonen min, så var det vel egentlig ingen som hadde råd til å overta det der. Nei. Fordi det hadde jo ikke penger på konto, og du kunne ikke gå i banken og ingen... Låne på luft. Nei, låne på luft. Altså, du har arealplan og alt ligger der, men bankene opererer ikke sånn, så man fant en fin løsning da, med å fradele, ikke sant, plukke det ut, og så selge det, og så resten da ble overtatt med noen for en pris. Men neste problemet der er jo på en måte, la oss si at, at det er jeg som skal ta over da, og så er det snakk om 7 millioner, og så sier jeg at ja, det er eiendom for 10 her, og så sier jeg at nei, denne garen her har vært drevet i min familie i 100 år nå, ja. Og her skal jeg ikke selge eiendommer. Her skal vi ha jord, og jeg bryr meg ikke om at det er regulert, så jeg kan gjøre det, men jeg vil ha jord, og jeg vil ha skog der. Mm. Så jeg vil ikke realisere de penger. Ja. Og så sitter da søsteren min og sier at nei, men du må betale. Ja, men det er jo akkurat den problemstillingen. Da er spørsmålet, hva skal en odelstakst eller åsetstakst da gå ut på? Ja. Og da er jo ikke jussen helt klar på det, men det er i hvert fall helt klart i de dommene som foreligger i dag, da, at du skal ta et visst hensyn til potensialet som er der. Mm. Og så kan du være veldig uenig i hvor mye det er. Og dette eksempelet Stai sa, det var jo et ekstrem eksempel. Ja, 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 ja. Det var et helt ekstrem eksempel. Og da var det jo de motparten, og den advokaten som viste motparten, argumenterte sånn som du sier, ja, at jeg skal drive en eiendom som landbruk, jeg gir blaffen. Ja, jeg trenger penger. I at kommunen har lagt inn i arealplan, og at samfunnsutviklingen går i retningen at her blir det, dette er på en måte rett og et industriområde og hele pakka. Så hva en domstol hadde kommet frem til i saken, det vet vi jo ikke, men vi fant en løsning heldigvis. Og, så det er jo et litt sånn uavklart spørsmål, men det som i hvert fall kan si sikkert er at de dommene som foreligger i dag, det er de rettsavgjørelsene som foreligger i dag, sier at du skal tas et visst hensyn til det. Ja. Det er en høyesterettsavgjørelse fra er det 2020 eller 2021 som avklarer noe rundt det. Da. Mm. Og da må den som overtar da, finne seg i, hvis da søsknene, hvis det er et tilfelle hvor en eiendom har et sånt utviklingspotensiale, da. Mm. Og den som overtar sier at nei, men jeg er ikke sånn anlagt, jeg er ikke opptatt av det, jeg er bare opptatt av å drive denne eiendommen som landbruk, og det er jeg som skal overta. Mm. Så må han antageligvis akseptere og betale litt for det potensialet som ligger der, ja, selv om han velger å ikke bruke det. Ja. Da er det litt tøft å være gardebruker, for da drar du på deg mye gjeld for å lage noe mjølk, for å si det sånn. Ja, det kan være tilfelle. Nei, så det var... Nei, så sånne situasjoner, det har man jo noe av, da. Men vi har jo en sånn rød tråd, egentlig, i alle de samtalene vi har, og det er liksom der du... glimter til, og det er jo på hva kan vi gjøre i forkant da? For det handler veldig mye om hva bør vi tenke på? Hvis jeg sitter på en landbrukseiendom og har noen unger, og jeg ser at det er, altså, er det noe jeg som forelder bør forberede på for å rett og slett ikke sørge for at familien blir kavan uvenner rett på? Ja, altså det er jo naturlig da kanskje ta en samtale om disse temaene, for det er... For i hvert fall hvis, altså i hvert fall sånne ekstrem, altså sånne tilfeller som vi snakker nå, hvor eiendommen ligger sånn an, at hva som er en riktig odelstakst eller åsetestakst, det kan man tviste om. Mm. Særlig fordi det kommer inn andre utnyttelsesmuligheter som på en måte blåser opp verdiene, men som er jo da reelle, i samfunnet reelle markedsverdier, men som legger de prinsippene da. Da kan vi gå tilbake og se på historien. Mm. Når han fikk da disse odelsreglene, hva var hensynet? Jo, det var jo for å nettopp kunne få rett til å overta. For at dette ikke skal skje. Ja, for at dette ikke skal skje, ja. Så det er jo, dette er jo... Ja, men det man bør gjøre i en sånn situasjon er jo å snakke om det, og så går det også an
og søke kommunen om en fradeling i forkant. Det vil si at hvis du får delt fra arealer som er regulert da, til annen, altså i arealplaner, annen bruk enn landbruk, så er det jo egentlig da å overdra resten av eiendommen, ikke sant, til en omforent pris som etterkommerne ikke reagerer på. Enn om du overdrer også arealer som kan utnyttes noe helt annet. Men det som er litt, sånn, litt vondt med det, er jo på en måte at hvis jeg da skal gå og prate med far min, når du døver, altså det er jo litt sånn ofte og det som ofte skjer her i livet er jo noen ganger så dør folk brått, at du tenker liksom, dette kan vi ta om 10-20 år, men at det kan være lurt å ha noen sånne grunnprinsipper, og ikke være, altså bare gå til en advokat, ta en prat før det, driten går i vifta, for vi vet jo ikke, men det er jo liksom, jeg hadde ikke syntes det var noe artig og godt å prate med mora mi om arv nå. Hvordan skal vi fordele? Jeg vil ikke det. Nei, det skjønner jeg godt. Det tror ikke jeg hadde hatt noe lyst til. Jeg snakker heller ikke om sånne ting. Men altså, hvis du da på en måte som eier av en gård, da, ser at den gården du eier, den reiser sånne type problemstilling som vi snakket om nå, da er det jo et behov for det. Da må du bare gjøre det. Ellers så må du jo sørge for en fradeling. Da. Ellers så må du jo ta risikoen da, på at de etterkommerne går i clinch og kommer opp i en sånn problemstilling som jeg ser til sted, da, hvor det er ekstreme ulike verdianslag. Og hvis den som får rett i at det er en veldig høy verdi, så har ingen klarer å overta det, så da blir den bare til noen andre. Da. Da er på en måte skjer munnen på den som er eier nå i dag. Da. Ja. Altså for det vil være naturlig at dem som er da arvtagere ikke synes at det er noe koselig å prate om, men da må vi være så voksne, vi som har barn, at vi tar dette, at vi ikke flytter det til neste år og neste år og neste år, men at vi på en måte tar en sunn samtale rundt det. Så det er, det er mitt råd, og der ser man jo på en måte hvordan de odelshensynene er under press, da, ikke sant, fra samfunnsutviklingen. Ellers, og et annet sånt ekstremt tilfelle er jo noe jeg har hatt, denne saken snakket om, hvis det er jo en god stund siden, men jeg hadde akkurat nå nylig, hatt en sak, og den pågår delvis fortsatt, hvor det er en kar som har eid et helt vanlig bolighus, en villa, som har ligget inntil et, det som må kunne kalles et småbruk. Da. Ja. Og dette småbruket har ligget i et dødsbo, og på en måte ikke blitt forvaltet, litt sånn shabby der da. Ja. Så kom det for salg, og så tenkte han at dette var fint å kjøpe, ligger rett inntil jeg bor, da får jeg kontroll på det, det slipper å ha at det er det liksom liggende helt oppe i hagen min. Ja. Og det meglerforetaket da, som solgte dette her, og den takst man de engasjerte det, da var det en takst på, det var 6 eller 7 millioner, og de solgte det uten, som om det ikke skulle være noen konsesjon på dette. For det er jo et annet ting. Når vi snakker om odel først, ikke sant? Og konsesjon, det er omsetning av landbrukseiendom når det ikke odels. Altså det er jo som det du nevnte i sted, hvis du skal kjøpe det utenfra, at du ikke er en odelsgutt, men du skal på markedet kjøpe en eiendom. Ja. Da er det jo konsesjonslovens regler som gjelder, men også det er noen regler for prisfastsettelse. Ja. Og da hadde da dette megleforetaket med den takstmannen, de hadde solgt det som om det ikke skulle være konsesjonspliktig. Så han, karen her da, som fikk tilslaget på 4,2 millioner eller sånt nå, og synes han har gjort et knallbra kjøp, ikke sant? Taksten var på 6 eller 7, dette her var saken. Og så sender han, og så går det inn til kommunen, så sier han at du må jo søke konsesjon. Ja, ok, da søker jeg konsesjon da. Og så får han beskjed av kommunen at dette her er jo under priskontrollen, og vi tillater ikke at denne eiendommen blir solgt for mer enn 87 000 kroner. Hæ? Og det betyr at du har nå kjøpt noe for 4,2, som vi tillater bare at noen kjøper for 87 000 kroner. Og etter kontrakten så er det du som har konsesjonsrisikoen, så du må selge eiendommen. For 87 000 kroner? Ja, til noen andre. Da får du selv til datteren sin oppi da. Det var saken. Og så kom dette er jo en sånn juridisk floke. Ja, det var det. Og så kom vi inn i bildet da, og så da la vi jo den planen at ok, da får vi prøve å selge til en av barna dine da. Mm-hmm.
og så får vi saksøke meglerforetaket ja. For at du har betalt 4,2 millioner kroner for noe som det offentlige ikke tillater at noen kjøper for mer enn 87 000 kroner. Og så var det mye frem og tilbake der, så har det løst seg med at kjøper og selger bare gått hvert til sitt. Da. Ja. Sånn at de setter en strek over avtalen. Men da, liksom, da så da ble det ikke noe handel i hele tatt? Ja, da ble det... Han førte tilbake alle penger han... Ja, han fikk tilbake kjøpsummen, ja. Og han måtte levere fra, tilbake eiendommen da. Så du altså hevet avtalen. Ja, ja. Men det var, kan tenke hva altså, risiko han da sitter i da. Altså han har da kjøpt en eiendom for 4,2 millioner kroner uten å ha fått opplyst at dette er noe priskontroll eller noen ting, og taksten som ligger i prospektet, den sier, ikke, den sier at denne eiendommen har vært 6-7 millioner kroner, og den takserer det som om det ikke skulle vært priskontroll. Ja. Og så går det inn til kommunen, og så sier kommunen at denne eiendommen, den, etter priskontrollen i konsesjonsloven, så kan vi bare tillate overdragelse for maks 87 000 kroner. Men har kommunen vært litt firkantet da? Eller kunne de bare liksom lette litt på sløret, så lenge det er to parter, begge er enige, ja, begge er fornøyd? De kunne nok, nei, ikke, for dette her var så ekstremt, så her, de kunne aldri akseptere 4,2. Nei. Men at de kunne lagt seg noe høyere enn 87 000, det er sikkert. Men det viser jo, ikke sant, når disse landbruksreglene slår inn i sånne objekter som er å anse som en landbrukseiendom, da, ja. Men som har en beliggenhet og en attraktivitet, som gjør at i samfunnet, hvis vi hadde sett bort fra landbruksreglene, hatt en helt annen verdi. Mm. Hvilke problemer det skaper. Det eksempel i sted med odel, det er også et sånt eksempel, ikke sant? Der sto vi og prosederte på, er det verdt 100 millioner eller 7 millioner kroner? Ja, det er ganske ekstreme tilfeller. Og i den tilfellen nå, da, som var da ikke odel, men konsesjon, ja. Så er det akkurat det samme. Der er det megler som har bommet. Mm. Eller jeg mente i hvert fall det, så vi varslet jo søksmål og har fortsatt et erstatningskrav inne der. Ja. At dere har solgt et objekt som om det ikke skulle være priskontroll, og dere har innhentet en takst som takserer det på en måte på feil grunnlag, da. Ikke sant, takserer det ikke innenfor priskontrollens regler, til 6-7 millioner kroner, og en vanlig kjøper, altså en vanlig privatperson som går på en visning og leser et prospekt og en takst, tenker jo at dette er orden. Det er vel omtrent riktig da. Du kan jo selvsagt være litt skjønn inne i bildet, men det er ikke sånn at hvis du er taksert til 7 at det er millioner, at det har vært 87 000 kroner. Nei, den blir litt bomma på noen nuller der. Men det var tilfellet, og det viser da hvor ekstreme utslag dette noen ganger får. Ja. Dette er to eksempler som jeg har jobbet med, som, og det betyr jo da økonomisk veldig mye for partene. Veldig. Stor risiko. Ja, kjempe. Kjempestor risiko. Og det sier jo også, ikke sant, viser jo også sånn politisk ikke sant, det presset, for da har du en, ikke sant, hvis du går tilbake i grunnloven, jo, vi skulle ha alle disse reglene som vi snakker om, odel, konsesjon, driveplikt, altså alt dette her, som er sånn landbruksrettslige regler, de liksom hvis vi går tilbake til 1814, jo, de kom fordi de skulle sikre at dette var en selveiende bondestad, at man kunne drive som bonde, at nettopp samfunnet ikke skulle ellers da, skulle liksom ta kontroll, og så blir det på noen få hender. Det var bakteppet. Og så ser vi at samfunnet gjennom et par hundre år, da, så er jo det utviklet og endret seg. Og i dag så er det jo klart, hvis du går 200 år tilbake, så hadde jo det å være eier av jord mye større betydning enn det har i dag. Ja. I dag så er det jo eie andre ting enn liksom jordstore arealer har... Jeg tror den jordverdien kommer til å øke litt, for det ser rundt i verden. Og det ser som folk trenger mat ennå, så jeg tror det er litt greit å ha muligheten til å produsere mat, faktisk. Vi får håpe det tar seg opp den eller jeg håper i hvert fall at den landbrukets posisjon tar seg opp i samfunnet da. For dette her viser, ikke sant, hvilke press det er under. Mm. Hvilken verdi en enkelt eiendommer kan ha, hvis du ser bort fra at det skal være landbruk. Men når du, altså jeg har to spørsmål rundt konsesjon. Hva er konsesjon, og når blir det konsesjon? Utgangspunktet er at, hvis vi tar lov, liksom teknisk utgangspunkt, da. Utgangspunktet etter konsesjonsloven er at enhver eiendom som omsetter seg underlagt konsesjon. Men så er det en rekke unntak. Da. Enhver eiendom som omsetter, altså at du produserer noe ut fra bakken. Nei, at du selger en eiendom.
Okay, en hver eiendom, hvis du eier en eiendom, hvilket som helst. Ja, en hagelapp. Ja, og selger det, så er lovens utgangspunkt at alle eiendommer er underlagt konsesjon. Det er den som kjøper må søke konsesjon. Ja, og konsesjon, hva er konsesjon? Det er at kommunen må tillate kjøpet. Så det er konsesjon? Og tillate vilkårene kjøpet er inngått på. Ok. Det er konsesjon. Men så er det masse unntak da. Ja. Blant annet hvis det er bebygd eiendom, så er det ikke konsesjon hvis det enten er mindre enn 100 dekar totalt. Det er dekar samme som mål? Mål, ja. Eller det er mindre enn 35 dekar dyrkamark. Så det vil si at de aller fleste eiendommer som omsettes, altså eneboliger og leiligheter og alt mulig sånt, de er jo ikke, de er unntatt konsesjon. Så hvis jeg kjøper et småbruk som er på 70 mål, hvorav 60 mål er skog og øller, og så er det et jordlapp på 10 mål, så er ikke det en landbrukseiendom. Nei, for da er det under disse kravene. Ja, og du har 30 mål, eller 35. Dyrka. Mm. Men så da vil jeg si at hvis jeg kjøper det småbruket, det, og det er 70 mål. Hvis vi bare stopper der da, for nå har jeg et eksempel til. Ja, så bra. Den beste handelen da, det er, la oss si du har en sånn eiendom, et småbruk som ligger i et sentrumsnært område. Yes. Og så overtar du eiendommen, altså det vil si at det er et pressområde. Ja. Med høye boligpriser og, eller et eller annet. Folk vil bo der. Ja, bo der. Og så overtar du den enten under priskontroll etter konsesjonsloven, ikke sant? Ja. Det er at du kjøper på det frie markedet. Ja. Eller fordi du har en odelsrett og så overtar det på den måten. Det er liksom de to regelsettene. Og så får du kommunen til å få ut en oppmålingsforretning. Oppmålingsforretning, det vil si? Ja, det er en ny gå over arealen en gang til og få oppdatert arealene. Og hvis du da klarer å få det akkurat under deg, ikke sant? Disse tallene, da har du plutselig en eiendom som har en helt annen verdi. Ja. For da gjelder jo ikke disse reglene lenger. Ikke sant? Da kan du begynne på det. Så det har jeg også vært borte i nå en ny sak nylig, hvor det var en kar som kjøpte en eiendom under priskontroll. Og så mener han at etter hvert som tiden har gått, så er det et eller annet med, ja, det har vært noen små endringer, som gjør at han håper han nå da kommer rett under dette her, for da kan han selge eiendommen uten priskontroll. Da har ikke kommunen rett til å mene noe som helst om prisen på den eiendommen. Da kan du tenke en eiendom, hvis han hadde først vært overtatt den for 87 000 kroner, fordi det var det kommunen tillate at den ble solgt for. Og så gjør det omsetning. Og så klarer å komme seg under, da så selger du det for 7. Det er en ny businessplan, vi må finne han i tomtene. Så det er, ja. Men da har jeg forstått det rett, så la oss si at gården eller småbruket kjøper er på 70 mål, men da har dyrka mark på 40 mål, ja, da er det gården. Ja. Men hvis den er på 99 mål, og det er dyrka mark på 31 mål, ja, så er det greit. Mm. Da er det unntatt. Så dette er, ikke sant, disse reglene, det skaper mye jobb for sånn som meg da. Ja. Det er klart de gjør det, for det har stor betydning for de som skal overta sånne eiendommer. Men du, var det oppmålingsforretning? Nei, hva du kalte det? Ja, oppmålingsforretning. Kommunen kommer og foretar. Er det ofte at det blir, altså hvis jeg på en måte har hatt en oppmåling av en eiendom for 50 år siden, og vi tar en ny nå i dag, så er det ofte? Så kan det vise seg at det er litt forskjellig. Altså, for det var ikke eksakt vitenskap for 50 år siden sikkert? Nei, så, ikke sant, det er jo ikke sikkert at det blir store forskjeller, men hvis du er helt på grensene, ikke sant? Ja. Ok, da hadde det vært veldig kjekt om dette jordet hadde stoppet liksom akkurat der, og ikke gått liksom en... Ja. Jeg gikk på en sånn... Det var kapittel seg selv, men jeg kjøpte en båt som var, ja, var noen 80 fot. Mm. Så, men hvis PP-lengden, altså propellaksel, kjøl under vann, er under 24 meter, så kan du få registrert det som en fritidsbåt. Da vil jeg si at da slipper du utenfor kystkontrollens. For hvis du har en båt da, som er mer enn 24 meter på den PP-en, så må du ha da, riktig brandvarslesystem, ditt og datt, altså det koster deg 100 000 av. Mm. Så når jeg hadde den båten, da, så var jeg på en måte, hadde jeg noen målebrev som tilsa at jeg skulle få den under den PP-lengden, der bomma jeg. Sier du det, ja? Så, men den ble jo hogget, så de kom jo godt ut av det, og jeg som trengte maskinen og greier. Ja. Men det var liksom, og det var bare å snakke om noe sankt ned til feil. Ja. Det vil aldri bli et fritidsfartøy, og da handler det under skips. Ja, ja. Men da er det sammenlignet med problemstilling, da, ikke sant? Mm. Det er plutselig et helt annet regelsett. Mm. Og det, for det er jo et firkantet, ja, på mange måter, så er det jo litt sånn firkantet regelsett. Blant annet dette med, for å ta dette med sant, hvem som er odelsberettiget og sånn, ikke sant? Mm. Så sa jeg jo i sted at den som er odelsberettiget, den er
Det er de som da er barn av noen som har eid eiendom på odel, eller som er, har en av de sine besteforeldre som har vært siste eier. Og det gjør at det er mange utenfor odelskretsen, altså mange andre etterkommere. Og da ser du flere tilfeller at du allierer deg med noen innenfor kretsen, og så får dem til å løse på odel. Ah. Og det er jo, og det er rettspraksis stort sett akseptert. Altså ja. Typisk at for eksempel en mor eller en far løser en eiendom på odel, ikke fordi man selv vil overta, men fordi man vil sende eiendommen videre til sin etterkommer. Ja. Så det hadde jeg et veldig spesielt eksempel på, nå er det 4-5 år siden, en odelseiendom i, eller en gård som ble overtatt. Og så plutselig var det en gammel dame som kom med et odelsøksmål. Hun var jo over 90 år. Og, hva skal hun med gården? Hva skal hun med gården? og da viste det seg jo at hun hadde en sønn da, ikke sant, som ikke var odelsberettiget. Han kunne ikke ta ut søksmål, men han hadde lyst på den gården. Og så var det litt sånn spesielt, for den gamle dame hun døde jo rett etter at stevningen ble levert til tingretten. Oi! Og så hadde hun vært på sykehjem og alvorlig syk, og antakeligvis ganske svekka. Spennende. Og så ble det jo spørsmål om hvem er det egentlig som har tatt ut dette søksmålet? Ja. Er det denne dame over 90 som har vært på sykehjem og er veldig svekka, eller er det egentlig noen andre som ikke er odelsberettigede? Og så da oppstod det tvist rundt det, og så viste det seg at den advokaten som hadde bistått angivelig av denne gamle mora over 90, han hadde egentlig i all hovedsak hvertfall bare hatt kontakt med sønnen. Så det var jo spørsmålet, hadde han egentlig et oppdrag fra mora? Eller drev han og tok ut et søksmål på vegne av noen han ikke hadde oppdrag for? Så det ble masse greier. Så den klarte vi jo av. Da bistod jeg kjøper da, de som ikke ville at den skulle løses på odel. Ja. Så da klarte vi å avverge det og fikk lagt den ballen død. Men da var det masse... Da var vi på vei inn i rettssalen med å ha masse leger inne i bildommen. Hadde vist det, ja, alt dette der om... Så det skaper jo, så det skaper en del situasjoner da. Og det var jo, det skjedde jo fordi denne gamle dama da, hun var jo innenfor odelskretsen, mens sønnen hennes, som da egentlig han var han som ville ha denne eiendommen, da, han var utenfor odelskretsen. Men sånn varsom regel, fjellvettregel, eller advokatregel, ja. Hvis jeg da kommer med min gamle mor, ja. og så jeg og hun kommer inn på kontoret ditt, og vi skal lage deg testamentet, noe som kommer til på en måte min fordel. Mm. Hvordan plikter du, eller altså, hva vil du gjøre for å sikre deg at hennes mentale helse er på plass? La oss, hun kan være sykdom, hun kan være, ha medisiner, altså... jeg vet ikke akkurat hva de advokatetiske reglene sier. Altså det de advokatetiske reglene sier i hvert fall at det du skal som utgangspunkt bare påta deg et oppdrag for noen hvis du får oppdraget direkte av den det gjelder. Yes. Det vil si jeg kan ikke møte, eller en eller annen person kan ikke møte opp et advokatkontor og si at jeg gir deg advokat et oppdrag på vegne av August Nord. Nei, det går ikke. Det er i hvert fall, altså det er unntakstilfeller da. Men det må være litt ubehagelig da, for hvis du da føler liksom at mora mi, nå virker ikke sånn, hun er helt i full, altså jeg tror hun går på ganske heavy medisiner her, og han August virker er ganske manipulerende, og dette går jo utover søskenflokken hos. Så det må være litt sånn ubehagelig når du da på en måte går til skritt da, for å gjøre søskenene mine mer eller mindre arveløse, eller altså at du bruker jussen. Du må føle litt på det sikkert, hvis du har kanskje ikke vært i en sånn direkte situasjon. Men... Nei, jeg har ikke vært det egentlig, så sånn situasjon har jeg ikke vært i, men altså den saken jeg nevnte nå til slutt, det var jo et eksempel på at en eiendom ble solgt på det åpne markedet, ikke sant? Ja, til noen som måtte søke konsesjon. Ja. Men så var det en odel eiendom, og da er det sånn at dem som har odelsrett, dem har en frist på 6 måneder fra skjøtet blir tinglyst. 6 måneder? Ja, fra skjøtet blir tinglyst. Ja. Til å gjøre den odelsretten gjeldende gjennom en stevning. Ja. Da ble det gjort, og da ble det gjort da av en person som hadde odelsbrev. Men liksom når du så det, så skjønte jeg at den personen har jo ikke selv, altså en gammel dame som bor på et sykehjem og som er svekka og er over 90 år. Mm. Hun skal sannsynligvis ikke sette seg på traktoren. Og... Nei. Men da var det noen andre som sto bak, og det er stort sett akseptert i rettspraksis. Ja. At det er sånn. At man har rett til å bruke odelsretten sin, for å egentlig tilgodese sine etterkommere som er utenfor odelskretsen.
Sånn avslutningsvis, Maurits, tips, råd til dem som sitter på en landbrukseiendom nå da, og har barn. Altså, hva, for å nettopp unngå å komme i sånne tvister, altså, hva synes du folk bør tenke på? Nei, altså jeg tenker jo at i de fleste tilfellene, sånn tradisjonelle eiendommer, så går jo dette greit, men det er jo mer de tilfellene hvor eiendommens karakter og beliggenhet og sånn gjør at verdien av det kan du diskutere veldig mye. Mm-hmm. Det er da man kanskje bør gjøre noe grep, da, enten å forsøke å bli enig i forkant, eller gjøre en fradeling, ikke sant, som gjør at det blir et enklere objekt. Da. Mm-hmm. For det... Altså for det disse reglene viser, da, det er jo, eller de eksemplene jeg snakket om nå, det viser jo at det er ikke gitt hva myndigheter eller domstolene kommer frem til, og hvor stor betydning på en måte eiendommens verdi, ikke som ren landbrukseiendom, da, men fordi det har andre ressurser, spiller inn, og da kan du risikere at ingen er klarere å overta, fordi det blir for dyrt, rett og slett. Mm. Og det er kanskje ikke ønskelig. Som regel så ønsker jo de som har en gård at den etterkommer over til. Det er i hvert fall vanlig. Ja, ja. Så ha det litt tilbake, og liksom ser litt etter risiko, og så konsulterer kanskje en advokat, eller tenk litt gjennom det før man... Det er i hvert fall bedre det enn å liksom bare grave hodet i sanda, la det gå som det går. Ja, og her tror jeg det er et klassisk tilfelle. Det kan være lurt å prate med en advokat som har erfaring rundt dette. Så kan jo den personen kanskje si at jeg har sett noen tilsvarende før. Dette kan være en god nøkkel. Ja. Her, altså, dette er mitt forslag. Mm. Og så er det kanskje lettere da for de involverte til å akseptere det, i stedet for at det blir en heit krangel over juleribba. Ja, ja, absolutt. Og sånne, det er jo, dette er et typisk eksempel, så det er jo som regel løsninger på det meste, bare du har gjennomtenkt i forkant. Da. Mm. Sånn er det jo også for de som sånt, klassisk løsning, ikke sant, på mange av disse spørsmålene. Da si, jeg bruker ikke å ta mer eksempler på det, men det er løsninger som i de fleste tilfeller. Da. Ja. Det er det. Men igjen, det handler om å være litt... Og du kan spare seg for mye både penger og trøbbel med å være føre var. Ja, det er som å kjøpe en forsikring. Ja, egentlig. Du, dette var veldig gøy. Fikk svar på masse, og så tror jeg de lytter oss nå har lurt litt rundt på, fikk svar på mye her. Mm. Så dette var stas. Takk skal du ha. Vi må være litt hyppigere. Vi må holde tøyet stramt. Det må vi få til. Takk skal du ha. Takk. Alle episodene til Nordpodden ligger gratis og ikke minst usensurert på Spotify. Gå inn og følg Nordpodden på Spotify.